Det står faktisk i de gamle håndskriftene, som er grunnteksten for vår bibel, så står det Jesus, som er hans navn. Det gjør det. Selv om det er visse falske, forfalske skrifter som ikke har det med, så er det sånn at det står Jesus. Yeshua er nok den rette uttalen. Men poenget mitt er at vi skal jo ikke drive på å miste fokuset, sant? Det står som sagt her at de skal vende sin oppmerksomhet mot forførende ånder og dæmoners læresetninger. Jeg vil ikke si det er en dæmons læresetning å filosofere litt over navnet til Gud, for eksempel. Men ja, om det er Jehova eller Yahweh og så videre. Men det er jo ikke måten du uttaler navnet på perfekt, til perfeksjon, som avgjør om du skal bli frelst eller ikke. Sant? For da er jo frelsen bygd på gjerninger. For det å uttale, det er jo en gjerning, er det ikke det? Ja. Vi påkaller Herrens navn, og vi påkaller navnet Jesus, eller navnet Yeshua, så vet himmelen hvem vi snakker om. Saken er jo den at ja, jeg personlig har fått opplevd enorme mirakler ved å bruke navnet Jesus. I den grad at jeg til og med har fått vekt opp en person fra de døde i navnet Jesus. Så hvis det var sånn at det var helt feil navn, at det hadde ingen kraft, så må man jo spørre seg selv hvorfor all verden skjer det så mektige ting i det herlige navnet Jesus. Og jeg er født i Afrika, i Kamerun. Og mitt navn som jeg fikk av mine foreldre, det er Kjetil. Men i Kamerun så kalte de meg for Setil. Det var ingen som klarte å si Kjetil. Så der hette jeg Setil. Og i Frankrike klarte ikke å uttale navnet mitt. Så dermed så ble det litt andre måter de sa det på. Til og med i Sverige hadde de problemer med å uttale navnet Kjetil. Derfor tog jeg et ekstra navn. John. Men det vil ikke si at jeg ble en annen person. Sant? Jeg fikk en annen identitet egentlig. Nei. Det er bare at jeg gjorde litt lettere for folk å uttale navnet mitt, John. Så jeg heter nå John Kjetil. Jesus betyr jo Jehova frelser, og Yahweh frelser, Yeshua, Messias. Vi sier Jesus Kristus. Kristus betyr den salvede, det er gresk for den salvede. Og Messias betyr den salvede på hebraisk. Så vi kan gjerne si egentlig den som er frelser, det er navnet Jesus, ja? Den som er frelser, for Guds navn, det er Yahweh eller Jehova, det betyr jeg er, så jeg er frelser, den salvede, det er Jesus Kristus. Jeg håper du forstår poenget mitt, at vi må ikke bli så opphengte i alle slags distraksjoner som skal få oss vekk. Det er så mange ting som ønsker å ta vår oppmerksomhet og vår tid, enten det gjelder denne verden, det gjelder jobb, det gjelder utdanning, det gjelder fokus på karriere, det kan være hobbyer som tar helt overhånd, det kan være så mange rare ting. Det skal vi ikke få la ta oppmerksomheten, men heller ikke disse forførende åndene, disse religiøse dæmonene som ønsker å føre folk vill. For mens du sitter og spekulerer og krangler, og lage splid iblant brødrene, så går verden fortapt. Du har fått et oppdrag, og det å gå ut og så gjør alle folkeslag til Jesu disipler i det du lærer dem å holde alt det han har befalt oss. Og han er med oss alle dager inn til verdens ende. Din oppgave er å være et lys i denne verden, og være et salt i denne verden. Din oppgave er å være en fredsskaper. Din oppgave er å være en forsoner, en megler. Din oppgave er å være et godt menneske som bringer Guds kjærlighet ut til en døende verden der mennesker sitter i mørket, og så tar du også forkynne lyset til dem. Det er det som er din oppgave. Din oppgave er også å søke sammen med de sanne Guds folk, og falle ned på kne og tilbe Faderen i Jesu navn, og synge og lovprise Herren, og la
Messias sine ord bor rikelig iblant deg, som vi leste at det sto her i Kolossene 3:16, sant? Det er det som er evangeliet, halleluja. Det er jo helt fantastisk. Vi skal søke Guds rike. Vi skal søke hva er det som er på hans agenda. Vi skal be Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn, komme ditt rike, skje din vilje som i himmelen så opp på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra den onde. For rike er ditt, makten og æren i evighet. Amen. Gud velsigne deg. Jeg håper at du har blitt litt oppmuntret og får fokuset på rett plass igjen. Gud velsigne deg i Jesu navn. Amen.